vært helt vilt. Jeg veldig glad, selvfølgelig. Jeg ble helt, ja, kjempeoverrasket. Det føles helt surrealistisk egentlig. Det forteller meg bare at jeg gjør noe rett. Og bare det i seg selv, det setter jeg veldig stor pris på. Malin Gullstad Sunde. Jeg synes det er kjempestort å kunne få tildelt dette stipendet her, og det kommer jeg jo veldig godt med. Det er ingenting som har rett opp. Du får deg noen på trynet. Jeg har prøvd å si noen ting om noen av de utfordringene de kan komme til å komme bort i, og hva som er viktig da. Tenk lag, tenk hva kan du få hjelp til, hva kan du hjelpe andre med. Og så tørre å satse da, det er jo kanskje det viktigste. Så tørre å hoppe i det, altså hvor gærlig kan det gå? Det har veldig masse å si. Bare det å ha noen som viser at de har trua på det. Det åpner i hvert fall for min del mulighet til å spille inn plate, for eksempel. Men også bare å kunne bruke tid da, på å skrive musikk.